Da skal jeg selvfølgelig se på kamera. Ja, jeg heter Frank Tore, og dette min BMW 325. Bilen lakkert I Marrakesh brun, original BMW-farge. Den kommer jo av på BMW X1 og 1-serie. Bilen ombygd og godkjent med turbomotor, twin turbo, av bilindustrien I Norge. Felgene spesialbestilt fra USA, fra et firma som heter Complete Custom Wheels. Disse felgene heter LM20. Spesialbestilt til å passe den bilen her med mest mulig kant. Bak så null impress, og ytterbanen på 5 tommer. Foran så pluss 6 impress med 3 tom kant. Komplettert med gullskruer. Videre så sitter det Supersport senkesett. 60 foran, 40 bak.